Nå skal jeg i barnehagen. Og der skal vi ha en samlingsstund i dag om tre stoff. Ungene skal lære de grunnleggende begrepene. Og da er tre stoff en del av det grunnleggende begrepet stoff. De trenger alle de grunnleggende begrepene for å analysere både sosiale situasjoner og andre situasjoner og objekter, fenomener. Man trenger å analysere hva er forskjellen på sommer og vinter, når det snør og når det regner, når jeg er med familien og når jeg er i barnehagen. Hva gjør jeg? Nå har jeg med alle tingene mine! Det å se likheter og forskjeller er en grunnleggende ting i forhold til det å lære og knytte ting sammen. Jeg heter Andreas Hansen. Jeg underviser i systematisk begrepsundervisning ved UiT. En av de store årsakene til at man ikke lærer godt er sammenblanding av det man skal lære med annet stoff. Dette kan man unngå hvis man utfører god analytisk koding. Dette kan veldig enkelt illustreres ved å tenke at barn skal lære om solsystemet vårt. Læreren kan vise dette ved hjelp av tredimensionale modeller, via videosnutter eller skissetegninger. Men barns læring vil jo være dramatisk avhengig av at læreren bruker ord og begreper som barnet har lært innholdet av. Fra begynnelsen så var jeg ganske negativ, fordi at det heter systematisk begrepsundervisning, og for barnehagen så er undervisning noe vi ikke driver med. Vi tilrettelegger for læring mer. Men så prøvde jeg det litt ut i forbindelse med at vi gikk kurs, og da var jeg på en småbarnsavdeling, og jeg så at ungene ble veldig fenget av det. Nå skal vi se her. Det passer veldig godt til førskoleunger, fordi at det er veldig lagt vekt på at de skal gjøre sanseerfaringer. Og det er det som er grunnlaget for læringen. Og så setter vi ord på det, og så blir det grunnleggende begreper som de senere bruker til analyse når de blir. Så det her er basic, egentlig. Det er ikke noe... Det her har de brukt for resten av livet. Den er laget av tre stoff. Ja. Kan vi prøve å klappe tre stoff? Tre stoff! Bra! Når jeg har med meg en kleshenker, og den har tre stoff, så har den også trekantform. Men jeg sier ingenting om formen, begrepssystemet form. Jeg snakker bare om tre stoff. Men de har hatt om form før, så de vil registrere at den har trekantform. Og noen vil si det. Her er en ispinne. Den er laget av tre stoff. Det har du rett i. Den er laget av tre stoff. Feven, her er en ispinne som er laget av tre stoff. Hva er den laget av? Bra, tre stoff. Stoff er jo overbegrepet. Akkurat som farge er overbegrepet for rød og blå og grønn, så er stoff det er lagd av, er overbegrepet. Og ungene slutter selv å bruke overbegrepene når de ikke har behov for dem. Men det hjelper dem veldig på dette stadiet, på førskole- og barnehagenivå, så er det veldig mange som bruker overbegrepet. Og det gir dem støtte, og det gir de andre ungene også støtte. Du skaper et språkmiljø som gir alle ungene støtte. For etter hvert som de blir eldre, så slutter de stort sett å bruke overbegrepet. Og da går de over til bare si begrep. Helt rett, tre stoff. Tre stoff. Tre stoff, der sa dere det i ko. Uten at barn har et klart begrepsapparat, vil de ikke kunne ta inn over seg denne undervisningen og læringen som skal skje som følge av det, på en fullgod måte. Hå! En til! Ja, jeg tenker at mange i barnehagen, og kanskje ellers også, tenker at dette skal komme i tillegg til alt mulig annet. Men egentlig så er dette noe som knytter alt du lærer sammen. Om du har om hva som helst tema, så inneholder alle de elementer av farge, av form, av stoffart, av smaker og lukter. Ting som vi egentlig bruker. Så den systematiske begrepsundervisningen skal knytte ting sammen. Og du drar det med videre i livet. Som dybdelæring som du har med inn i hele veien. Har du svart med hel setning, hadde du blitt enda glad. Er systematisk begrepsundervisning ikke bare noe som passer for elever med lærevansker? Gjennom de resultatene som vi har oppnådd over mange år,
så mener vi at det viktig å bruke systematisk begrepsbevisning som et forebyggende tiltak for å hindre at barn i størst mulig grad utvikler dere vansker. Ja, barnehagen lagd av trestoff, det har du helt rett i. Det trehus. For meg som pedagog så ser jeg at det virker for ungene. Og når det virker for ungene og ungene lærer, så føler jeg meg som en dyktig pedagog. Og det veldig motiverende. Ja, da får man lyst til å gjøre mer av det man ser fungere. Mm. Ja, den har trestoff. Det helt sant. Den har vært på treet, så den har trestoff. Ja.